Ja, Ekornes hornmusikk kjenner dere veldig godt. Og som mange ganger tidligere, så spiller de også denne gangen, ikke bare som et korps, men med forsterkninger i kompet, og opptrer vel nærmest som et storband, eller show-orkester, eller hva vi kaller en slik besetning. Og det særpreger også musikken som de skal framføre. De skal først åpne med et musikkstykke som er skrevet av Frode Tingnes. Frode Tingnes, han er jo en velkjent figur i norsk musikkliv. En jazzmusiker, trombonist og dirigent som også har komponert mye musikk. Han fikk et oppdrag fra den norske operan å skrive musikk til en ballett som skulle være basert på Flåklypa figurene, Kjell Aukrust sine figurer. Og han sier det selv at han var veldig glad for et slikt oppdrag, og han gikk løs med stor iver og prøver også å skrive musikk som skal karakterisere disse her typene. Hans Olav Gundersen sitt freidige vesen, og hans Ludvig sitt mer følsomme og litt klumsette framtoning. Begge deler prøver de å få fram i musikken. Og dette her musikkstykket, det består av flere deler. Det er først en åpning, et åpningsstykke. Så kommer en pas de deux, og det er nok spesielt noe i balletten. Det er en sånn spesiell dans innen balletten. Stjernesmellen, det høres ut som Aukruste. Også Fred på jord til slutt, som vel var Solan Gundersen sitt høgste ønske. Da skal de få slippe til, men de må ha en dirigent. Og i kveld, som så ofte før, ønsker oss velkomne Jostein Bonesmo.